Kjære landsmøte. Pandemien har gitt oss utfordringer, men vi har så langt ikke hatt en virkelig nasjonal krise på 75 år. Den må vi være forberedt på at kommer. Da må beredskapen være på plass, og den må være reell. Alt kan ikke sikres like godt, men vi må prioritere primærbehovene. Krisen vil eskalere uten tilgang på mat, vann, energi, helsetjenester og medisiner. For å håndtere en krise, så må det også være tilstrekkelig med dedikert personell som har lokalkunnskap. Står Totalforsvaret sentralt, og HV og primærhelsetjenestene i kommunene må styrkes betydelig. I NATO har vi i tillegg en forpliktelse til å styrke vår robusthet til å stå i krise. De såkalte 7 baseline requirements. To av Norges største utfordringer her er knyttet til vår unnfallenhet og avhengighet til Kina. I tillegg til den norske klimapolitikken som gjør oss mer sårbare ved at alt skal gå på strøm. I mangel av alternativer til både Kina-import og strøm, så gjør vi oss ekstremt sårbare. Som ansvarlige politikere må vi aktivt sørge for å ha alternativer til det vi er kritisk avhengig av. I tillegg bør vi investere i produksjon som gir norske arbeidsplasser av varer og tjenester som vi ikke klarer oss uten import av. På klimaområdet er vi i Akershus derfor godt fornøyd med at sentralstyret er innstilt på en forbedret versjon av vårt forslag til ny linje 395. Hvis dere er enige at ikke alle biler kan være nullutslippsbiler, så må dere også stemme for forslag nummer 170. Ellers er vi like langt. Forslaget går ut på at kun 3/4 av nybilsalget skal være nullutslippsbiler. Nummer 170 er også viktig for å ha robusthet, også i beredskap. Takk.